Tadika. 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 Ova. Eva. Du är mitt ibland oss. Gud, tack för att du är mitt ibland oss. Tack för fest, glädje, sång och boller. Tack för fest, glädje, sång och boller. Omslut oss på alla sidor. Omslut oss på alla sidor. Och håll oss i din hand. Och håll oss i din hand. Amen. Amen. Thank you.
Det står skrevet i Johannes evangeliet. Det var noen grekere blant dem som var kommet for å tilbe under høytiden. De gikk til Philip som var fra Betsaida i Galilea og sa, «Herre, vi vil gjerne se Jesus.» Philip gikk og fortalte det til Andreas, og sammen gikk de og sa det til Jesus. Jesus svarte, «Timen er kommet, da menneskesønnen skal bli herliggjort. Sannelig, sannelig, jeg sier dere, hvis ikke hvetekornet faller i jorden og dør, blir det bare det ene kornet. Men hvis det dør, bærer det rik frukt.» Slik lyder Herrens ord. Jesus snakket om frø, om hvetekornet som må sås i jorda. Så dør det, men så spirer det opp og blir nye korn. Og akkurat nå, så kan vi så frø. Det er lurt å så det nå. Og jeg har funnet fram noen frøsorter og noen planter som du kan så hjemme. Akkurat nå er det riktig tid å gjøre det på. Du kan for eksempel så paprika. Eller du kan så noen blomster. Blodbeger for eksempel. Synes jeg var litt spesielt fint. Og så kan du så jordbær. Eller tomater. Bare det kommer i jorda, det er det viktige. Det må i jorda hvis det skal bli noe. Da blir frøet borte, men det vokser opp til noe nytt. Kan du se på dette lille frøet? Det ser ganske livløst ut. Er det noe liv i dette her da? Rare greier. Dette er et paprikafrø. Kanskje kjenner du igjen fra at du har spist paprika? Dette kan bli paprika hvis det kommer i jorda. Så har vi ett til i det. Og så kan vi så blodbeger. De frøene er så små at det er nesten umulig å se. Og enda rarere at det kan faktisk bli noe av det her. En vakker blomst. Er det noe å spise? Og så har vi tomatfrø. De er så små at de blir helt borte, bare det kommer i jorda. Ingen skal tro at dette kan bli til noe som helst. Men det kan det. Og til slutt kanskje det aller beste. Jordbær. De var litt flere av. Kanskje er det fordi de trenger litt flere, skal de virkelig spire. Og så må du få stell. Du må få passe med vann. Og du må få fuktighet. Og du må få sollys. Og når det spirer, er det jo helt fantastisk. Tenk at det faktisk blir til noe. Og når det spirer, er det jo helt vidunderlig. Tenk at det kan bli liv av noe som ser så tørt og dødt ut. Det gjelder bare å være tålmodig. Så lengter vi etter at det skal vokse opp, og da må vi være tålmodige. Jesus sammenligner seg selv med et frø. Han er hvetekornet, sier han, som må dø, men det skal spire opp. Han skjønner nå at nå er tida kommet. Han skal reise mot Jerusalem, og der skal han dø. Men han er ganske modig likevel og sier, sånn må det være. For han vet at dette er bare det nest siste. Livet skal vinne. Livet skal spire som løvetannen som greier å trosse alt og spire gjennom asfalten. Slik skal livet spire ut av Jesu grav. Alt det Jesus sa og alt det han gjorde også, det var små frø som ble lagt i jorda i menneskene.
Og så spirer det i sin tid. Håp, tro og ikke minst kjærlighet. Jesus smitter oss med sin optimisme. Og det kan vi trenge nå. Vi kan trenge alt av optimisme, håp og tro og kjærlighet i denne tida her. I dag så feirer vi fastelavn. Med karnevalsgudstjeneste, med trommer og med dans og med glede. Sjelden har jeg hatt en så god dag på jobb. Og vi feirer også valentinsdagen, kjærlighetsdagen. Og vi feirer morsdagen. Gratulerer med morsdagen. Vi trenger sånne dager. Vi trenger ting som bryter med det grå og med det kjedelige. Vi trenger håp, ikke minst nå. Og det er som vi trosser alt med karneval og trommer og rytme, dans og musikken. Ja, for hva syns du om tida som er nå? Ja, verden er ganske elendig. Verden er et ræva sted, var det en kollega av meg som sa en gang. Og har du ikke sett det, så har du ikke sett godt nok etter. Ja, sånn kan det oppleves. Håpet og fastelavn er en dag midt imot, på tross av. Det er en dag som bryter igjennom det grå og det kjedelige. Frøet skal spire. Derfor så kaster vi oss ut i det. Derfor så danser vi. Derfor så slår vi på trommer og feirer livet og gleden. Vi trenger vekslinga, og vi trenger ikke minst gleden og musikken. Vi kaster oss ut i det uten å tenke på hvordan vi ser ut. Nå skal vi høre en sang som handler om det. At vi ikke skal bry oss så fælt om hvordan vi ser ut, men være glad for at vi er til. Om vi har store ører eller lange, rare neser, det spiller ingen rolle. La oss kaste oss ut i det. La oss kaste oss ut i livet. La oss trosse alt som måtte by oss. Thank you.
Vår Gud har sagt vi skal få komme til han og legge fra oss alt vi tenker på i bønn. La oss be. Kjære Gud, du kjenner oss og våre liv. Du vet selv hvordan det er å være menneske. Vi ber for alle som er slitne. Gi krefter til å komme igjennom det vanskelige. Gud, vi ber. Himmelske Far, vi ber for alle som tørster etter glede og forandring. Kom til oss med glede og håp. Vær oss nær, midt i vår hverdag. Gud, vi ber. Gode Hellige Ånd, du som hører før vi ber og vet hva vi trenger, hør våre bønner for oss selv og for andre. Hjelp oss til å finne gode rytmer i livet slik at vi gir rom for både fest og faste. I stillhet vil hver en av oss komme fram for deg med det vi har på hjertet. Gud, vi ber. La oss sammen be den bønn som Jesus lærte oss. Vår Far i himmelen, la navnet ditt helliges, la riket ditt komme. La viljen din skje på jorden slik som i himmelen. Gi oss i dag vårt daglige brød, og tilgi oss vår skyld, slik også vi tilgir våre skyldnere. Og la oss ikke komme i fristelse, men freds oss fra det onde. For riket er ditt, og makten og æren i evighet. Amen.
Gå med Guds fred og ha en fortsatt fin søndag. Takk for nå.